Hva er ditt beste barndomsminne? Jeg tror det må være den gangen jeg bygde et gigantisk fort i stuen min. Et fort? Det høres herlig ut. Hva brukte du til å bygge det? Jeg brukte tepper, puter og til og med noen stoler. Det var som mitt eget hemmelige kongerike. Jeg hadde en lignende opplevelse. Jeg bygde en gang et fort som var så stort at foreldrene mine trodde det var et nytt møbel. Det er hysterisk morsomt. Inviterte du noen inn? Selvfølgelig. Jeg inviterte hele nabolaget mitt. Vi hadde et stort teselskap. Et teselskap i et fort? Det høres fortryllende ut. Hva serverte du? Vi spiste liksom kjeks og jus. Det var det beste festmåltidet noensinne. Jeg skulle gjerne ha blitt med på den festen. Hadde dere noen leker? Ja. Vi lekte gjemsel i fortet. Det var spennende. Jeg kan bare forestille meg hvor gøy det var. Ble du noen gang tatt? En gang, men jeg gjemte meg smart bak en haug med puter. Genialt. Jeg ble alltid tatt fordi jeg lo for høyt. Latter er vanskelig å skjule. Hva med deg? Hadde du noen minneverdige spill? Ja. Vi lekte tag i hagen. Jeg var alltid den. Jeg kan relatere. Å være den er både gøy og slitsom. Absolutt. Det var bekymringsløse dager, fulle av latter og eventyr. Jeg setter stor pris på disse minnene. De minner meg om gleden ved å være barn. Ja, det er herlig å mimre om slike lykkelige stunder. Jeg er enig. Kanskje vi burde skape nye minner i dag? Det høres ut som en strålende idé. Hva skal vi gjøre? La oss besøke en lekeplass og gjenoppleve disse øyeblikkene. Perfekt. Jeg gleder meg til å svinge slik jeg pleide. Husker du trehuset i mitt gamle nabolag? Den som det gikk rykter om var hjemsøkt? Ja. Jeg var så nysgjerrig på det. Har du noen gang utforsket det? Det gjorde jeg. Det virket magisk, som noe tatt ut av en eventyrbok. Jeg har alltid hatt lyst til å gå inn, men var for redd. Hva fant du? Bare gamle møbler og masse spindelvev, men det føltes som et eventyr. Forestiller du deg at det var hjemmet til en hemmelig klubb? Absolutt. Jeg lot som om det var spionhovedkvarteret. Det er smart. Har du noen gang invitert noen til å bli med på spionoppdraget ditt? Ja, bestevennen min og jeg lagde hemmelige koder for å kommunisere. Det er genialt. Hva var noen av kodene? En brukte farger. Hvis jeg sa blå, betydde det at vi måtte møtes ved trehuset. Jeg elsker det. Du var et ganske kreativt barn. Takk. Det gjorde eventyrene våre enda mer spennende. Jeg skulle ønske jeg hadde blitt med deg. Det høres så gøy ut. Det burde du ha gjort. Vi kunne ha vært de beste spionene i byen.
Tenk deg alle hemmelighetene vi kunne ha avdekket. Og alle eventyrene vi kunne ha hatt. Jeg kan se for meg at vi sniker oss rundt og unngår imaginære skurker. Ja. Og vi bruker våre hemmelige koder for å holde kontakten. Vi kunne ha vært helter i vår egen lille verden. De dagene var virkelig spesielle. Jeg savner den bekymringsløse ånden. Jeg også. La oss lage vårt eget hemmelige sted i dag. Det høres ut som en fantastisk plan. Hva skal vi bygge? Apropos eventyr, husker du det store kakeruppet? Å, det gjør jeg. Det var en av de mest spennende eventyrene i barndommen vår. Det hele startet da vi oppdaget kakeboksen på øverste hylle, ikke sant? Nettopp. Vi visste at vi måtte legge en plan for å nå det. Jeg husker at du foreslo en menneskelig pyramide. Det var ambisiøst. Det virket som den beste ideen på det tidspunktet. Hvordan kunne det mislykkes? Vel, det holdt nesten på å skje. Jeg mistet nesten balansen på skuldrene dine. Jeg husker at du ropte, ikke rør deg, mens jeg vaklet. Og så kollapset hele pyramiden i en haug med fnising. Vi var dekket av mel og latter. Det var et herlig kaos. Men vi ga ikke opp. Hva var vår neste plan? Vi bestemte oss for å bruke kosteskaftet til å felle den. Ja da. Vi trodde vi var så smarte. Fungerte det? Ikke helt. Vi endte opp med å velte en vase i stedet. Å kjære. Ranet vårt holdt på å utvikle seg til en katastrofe. Men vi var nådeløse. Vi måtte smake på de kakene. Så til slutt tidde vi til å bruke en stol for å nå krukken. Ja. Seieren var vår. Vi fikk endelig tak i kakeboksen. Og så slukte vi dem som mestere. Det var den søteste belønningen for innsatsen vår. Husker du hvordan vi hadde smuler over hele ansiktet? Det gjør jeg. Det var noen av de beste kakene jeg noensinne har smakt. Jeg ler fortsatt når jeg tenker på den dagen. Det var en perfekt blanding av kaos og glede. Vi burde gjenskape det ranet en gang. Jeg er helt med. La oss planlegge det ultimate kakerappet. Husker du de endeløse somrene da vi lekte ute hele dagen? Hvordan kunne jeg glemme det? Det føltes som om tiden sto stille. Vi siklet til solnedgang. Det var dager. Ja. Og vi hadde de beste eventyrene med å utforske nabolaget. Jeg husker fortsatt dagen vi dro til stranden for første gang. Det var uforglemmelig. Vi bygde det største sandslottet man kan tenke seg. Og pyntet den med skjell og tang. Det så fantastisk ut. Jeg var overbevist om at det ville vare evig. Helt til tidevannet kom inn, ikke sant? Ja.
Jeg kunne knapt tro mine egne øyne da det vasket bort. Vi var knuste, men vi LOA det like etterpå. Absolutt. Vi prøvde til og med å redde den som ekte helter. Jeg kan fortsatt høre oss rope, redd slottet. Det var et ganske dramatisk øyeblikk for 2 barn. Og vi endte opp med å plaske i bølgen i stedet. De spontane øyeblikkene var den beste delen av sommeren. Hadde du et favorittminne fra den sommeren? Jeg elsket iskremturene våre til strandbutikken. Å ja. Iskremen var himmelsk. Hva var din favorittsmak? Jeg elsket sjokoladekjeksdeig. Hva med deg? Jeg var helt forelsket i regnbuesorbetten. Så forfriskende. Vi skulle ha hatt en iskremsmakingskonkurranse. Det hadde vært episk. Vi kunne ha arrangert våre favoritter. Hvordan kunne vi glemme den sommeren? Det var ren lykke. Jeg er enig. Det er en skatt jeg alltid vil sette pris på. La oss skape nye sommerminner i år. Hagen vår var virkelig et eventyr som ventet på å skje, ikke sant? Absolutt. Det var som vår egen lille verden fylt med mysterier. Jeg husker den gangen vi oppdaget den skjulte hagen bak buskene. Ja. Det føltes som om vi hadde funnet et hemmelig paradis. Vi brukte timevis på å utforske hvert hjørne av den. Og vi lot som om vi var oppdagelsesreisende som lette etter tapte skatter. Husker du skattekartet vi lagde? Det gjør jeg. Vi tegnet med fargestifter og merket en X på stedet. Vi var overbevist om at den nedgravde skatten ventet på oss. Jeg ler fortsatt når jeg tenker på hvordan vi gravde det enorme hullet. Og fant ingenting annet enn et rustent gammelt leketøy. Men det føltes som en stor oppdagelse den gangen. Nettopp. Det var en del av eventyret. Har du noen gang tenkt over hva som egentlig var begravd der? Jeg forestilte meg at den var fylt med gull og juveler. Og jeg trodde den tilhørte en pirat. Så fantasifulle vi var. Vi kunne ha skrevet en historie. Det burde vi absolutt ha gjort. Det var aldri et kjedelig øyeblikk. Husker du fortet vi bygde for å holde utkikk etter pirater? Ja. Vi var de modigste forsvarerne av skatten vår. Og vi brukte stokker som sverd. For et syn vi må ha vært. Fryktløse krigere, klare til å beskytte vårt rike. De dagene var magiske. Jeg skulle ønske vi kunne gjenoppleve dem. Meg også. La oss skape et nytt eventyr i hagen. Husker du spenningen da du hørte isbilens klirring? Å, absolutt. Det var som musikk i ørene våre. Vi ville løpe ut i håp om at den ville stoppe i nærheten av oss. Og vi måtte alltid samle myntene våre raskt. Jeg husker at jeg telte lommepengene mine i et vanvidd.
Vi var som små racerbiler som løp ut på gaten. Og spenningen over å velge smakene våre var overveldende. Jeg gikk alltid for dobbel kule med sjokoladefutsje. Klassisk valg. Jeg var helt forelsket i regnbuefarget strøselkjeks. De strøcellene gjorde alt mer festlig. Har du noen gang prøvd å bytte til deg en gratis godbit? Å ja! Jeg tilbød meg en gang å vaske lastebilen for å få en gratis iskrem. Fungerte det? Ikke i det hele tatt. Iskremmannen bare lo. Det er hysterisk morsomt. Vi var ganske flinke til å forhandle den gangen. Ja. Og husker du den gangen vi prøvde å selge limonade for å kjøpe iskrem? Hvordan kunne jeg glemme det? Vi solgte knapt en kopp. Men vi prøvde likevel. Entusiasmen vår var uovertruffen. Det var en del av moroa. Innsatsen var verdt det. Og da vi endelig fikk iskremen vår, var det ren nytelse. Jeg kan fortsatt smake den søte, kremete godheten. Iskrem har alltid smakt bedre på varme sommerdager. Det var som en belønning for vår harde jobb og strev. Jeg setter stor pris på disse øyeblikkene. De var fylt med glede og latter. Meg også. La oss finne en isbil igjen. Det er en strålende idé. Iskremeventyr venter oss. Husker du eventyrene våre i den fortryllede skogen? Hvordan kunne jeg glemme det? Det føltes som å tre inn i et eventyr. Vi trodde den var fylt med magiske skapninger og skjulte hemmeligheter. Ja. Jeg var overbevist om at vi ville finne en enhjørning hvis vi lette godt nok. Og jeg trodde feene ville komme ut for å leke hvis vi sang. Vi hadde så livlig fantasi. For et magisk sted det var. Jeg kan fortsatt se for meg trærne som så ut til å hviske til oss. Og blomstene som glitrer i sollyset. Har du noen gang funnet den magiske steinen vi trodde ville oppfylle ønsker? Det gjorde jeg. Jeg husker fortsatt at jeg ønsket meg og kastet det i bekken. Hva ønsket du deg? Jeg ønsket meg endeløse sommereventyr. Det var et nydelig ønske. Jeg ønsket meg et trehus fullt av godteri. Det er et ønske verdt å oppfylle. Vi burde ha ønsket oss et skattekart sammen. Det ville ha ført oss til utallige eventyr. Jeg tror fortsatt at skogen bærer på mange hemmeligheter. Jeg lurer på om det fortsatt er like magisk i dag. Vi burde dra tilbake og utforske det igjen. Ja. La oss se om fantasien vår kan gjenopplive magien. Jeg gleder meg til å gjenoppleve de fortryllende øyeblikkene. Det blir en reise fylt med undring og spenning. Husker du den episke familiebilturen vi tok? Absolutt. Det var en av de beste opplevelsene i barndommen min. Vi pakket så mye snacks at jeg trodde bilen skulle sprekke. Ja.
Jeg husker fortsatt den endeløse mengden chips og kjeks. Og måten vi kranglet om hvilken musikk som var best å spille. Jeg var alltid for klassisk rock, mens du foretrakk pop. Det var en musikalsk kamp i baksetet. Men vi hadde det gøy mens vi sang med, ikke sant? Det gjorde vi i hvert fall. Konsertene våre var legendariske. Og den naturskjønne utsikten vi fikk underveis var fantastisk. Jeg elsket fjellene og de åpne markene. Husker du pikniken vi hadde ved den innsjøen? Det var magisk. Vi matet denne og ønsket oss noe. Ja. Jeg ønsket meg en endeløs mengde iskrem. Jeg ønsket meg flere slike eventyr. Det var en perfekt dag fylt med latter og glede. Og da vi lekte, jeg spionerer, for å få tiden til å gå. Jeg var forferdelig i det spillet. Jeg valgte alltid de vanskeligste tingene. Men det gjorde reisen enda morsommere. Hvert stopp var et eventyr i seg selv. De små attraksjonene langs veien var fascinerende. Jeg ler fortsatt når jeg tenker på den gigantiske gummikyllingen. Og ja, det var det tullete synet noensinne. Vi burde planlegge en ny biltur snart. Husker du da vi fant det mystiske kjæledyret i hagen din? Hvordan kunne jeg glemme det? Det var en fluffy liten kattunge. Ja. Jeg var overbevist om at den var tapt og trengte vår hjelp. Vi var fast bestemt på å finne eieren, ikke sant? Absolutt. Vi lagde flygeblader og banket på dører. Og alle trodde vi bare var to entusiastiske barn. Men vi mente alvor med oppdraget vårt. Vi kalte til og med kattungen Whiskas. Det var det perfekte navnet. Så du hvordan det fulgte oss overalt? Det var som om den visste at vi var dens nye venner. Jeg elsket hvordan den lekte med garnet. Så søtt. Og hvordan den ville angripe alt som beveget seg. Den hadde en så leken ånd. Jeg ville beholde den for alltid. Jeg også. Men vi visste at vi måtte finne hjemmet dets. Husker du da vi endelig fant eien? Ja. Den lille jenta var overlykkelig over å se værhår igjen. Jeg følte en blanding av lykke og sorg. Samme her. Det var bittersøtt å si farvel. Men vi visste at vi hadde gjort det rette. Nettopp. Vi var helter på vår egen måte. Det eventyret lærte oss om vennlighet og ansvar. Ja. Og det fikk meg til å sette enda mer pris på kjæledyr. Vi burde vurdere å adoptere kjæledyr en dag. Det høres ut som en fantastisk idé. La oss få det til. Husker du spenningen under skolens talentkonkurranse? Hvordan kunne jeg glemme det? Jeg var så nervøs før jeg gikk på scenen. Du var fantastisk. Trilletriksene dine imponerte alle.
Takk. Jeg har øvd i flere uker. Likte du fremføringen? Jeg elsket det. Det føltes spennende å synge foran alle. Stemmen din var utrolig. Du trollbandt publikum. Jeg husker at jeg så alle juble og klappe. Energien i rommet var elektrisk. Jeg får fortsatt sommerfugler i magen når jeg tenker på det. Hva var din favorittdel av showet? Definitivt når publikum sang med meg. Det var et magisk øyeblikk. Du samlet alle. Og den store finalen din med forsvinningsnummeret var episk. Jeg holdt nesten på å rote det til, men fikk det til akkurat i tide. Spenningen gjorde det enda mer spennende. Jeg husker applausen. Det føltes som om vi var stjerner. Det var et så stort selvtillitsboost for oss begge. Ja. Det lærte oss å omfavne talentene våre å skinne. Jeg savner de bekymringsløse øyeblikkene med å opptre. Jeg også. Vi burde arrangere et talentshow selv. For en fantastisk idé. La oss vise frem ferdighetene våre igjen. Jeg gleder meg til å se hva vi skaper sammen. Husker du våre episke Halloween-kostymer? Hvordan kunne jeg glemme det? Vi var den ultimate duoen. Du var en trollmann, og jeg var en fe. Ja. Jeg elsket den glitrende kappen og trillestaven min. Og vingene mine var så fargerike. Vi så fantastiske ut. Vi fikk komplimenter overalt hvor vi gikk. Jeg ler fortsatt når jeg tenker på hvordan vi øvde på magiske triksene våre. Ja. Vi prøvde å imponere alle med formlene våre. Jeg husker at det nesten forvandlet godteriet mitt til en frosk. Det var nære på. Jeg prøvde bare å være dramatisk. Det gjorde moroa enda bedre. Vi var et ganske fortryllende par. Og det spøkelseshuset vi besøkte var spennende. Jeg var livredd, men du holdt hånden min gjennom alt. Jeg lovet å beskytte deg mot spøkelsene. Og det gjorde du. Jeg følte meg modig med deg ved min side. Jeg elsket hvordan vi løp fra hus til hus og samlet godteri. Bagasjen vår var fylt til randen innen kvelden var omme. Og husker du gresskarutskjæringskonkurransen? Ja. Vi lagde de tullete grimasene på gresskarene våre. De var den beste pynten i hele byen. Jeg har fortsatt bildene. Vi så glade ut. Halloween var alltid et høydepunkt i barndommen vår. Jeg er enig. La oss planlegge nok en episk Halloween i år. Absolutt. Jeg gleder meg til å skape flere skumle minner. Husker du vårt hemmelige klubbhus? Hvordan kunne jeg glemme det? Det var vårt lille hjemmested. Vi pyntet den med alle favorittingene våre. Ja. Det var plakater, puter og til og med lyslenker.
Det føltes som et magisk tilfluktssted bare for oss. Vi hadde vårt eget spesielle skilt for å holde det hemmelig. Ingen voksne tillatt, hvis jeg husker riktig. Det gjorde det enda mer eksklusivt. Vi hadde så mange eventyr der inne, og planla våre neste trekk. Og vi ville dele alle hemmelighetene våre også. Jeg husker fortsatt dagen vi holdt vårt hemmelige håndtrykk. Ja, det var så forseggjort at vi kunne ha vært spioner. Ble vi noen gang tatt på fersken av nysgjerrige søsken? Bare en gang. Lillebroren din tittet inn, husker du? Å ja. Vi jaget ham raskt vekk. Vi kunne ikke la noen ødelegge vår hemmelige verden. Hvert møte føltes som en stor begivenhet. Og vi la planer for skattejakt og eventyr. De idémyldringsaktene var det beste. Jeg synes fortsatt vi burde ha skrevet en bok om eventyrene våre. Det hadde vært fantastisk. Vi hadde så mange ideer. Vi burde gjenoppbygge klubbhuset vårt i dag. Ja. La oss gjenopplive magien i vårt hemmelige gjemmested. Jeg gleder meg til å se hva vi finner på. Husker du bursdagsfesten min det året? Hvordan kunne jeg glemme det? Det var fantastisk. Jeg gledet meg sånn til å feire med alle vennene mine. Dekorasjonene var fantastiske. Du gjorde alt. Ja. Jeg hadde fargerike ballonger og en gigantisk kake. Og selskapslekene var kjempemorsomme. Vi spilte stolleball og hadde skattejakt. Jeg elsket skattejakten. Vi fant alle de skjulte godbitene. Jeg husker fortsatt ditt dramatiske, X markerer flekken, øyeblikk. Det føltes som om vi var ekte pirater på eventyr. Og da vi alle sang, gratulerer med dagen, var det magisk. Smilet ditt lyste opp hele rommet. Jeg var så takknemlig for at alle var der. Og kaken. Den sjokoladekaken var himmelsk. Jeg tror vi alle gikk tilbake i noen sekunder. Helt klart. Jeg kan fortsatt smake den deilige frostingen. Husker du festgavene vi lagde? Ja. Vi har laget små goodiebags til alle. Det var så omtenksomme gaver. Alle elsket dem. Det gjorde festen enda mer spesiell. Jeg følte meg som verdens heldigste person. Det var en dag fylt med latter og glede. Jeg skulle ønske vi kunne gjenoppleve den dagen. Jeg også. La oss planlegge nok en uforglemmelig bursdagsfeiring. Husker du den vennskapelige rivaliseringen vår med barna nede i gata? Hvordan kunne jeg glemme det? Det var jo bare for moro skyld. Vi konkurrerte i alt, løp, leker, you name it. Ja. Og innsatsen var alltid høy. Jeg tror til og med vi hadde trofé til vinneren.
Det gjorde vi. Det var en skinnende plastkopp vi fant. Og vi tok det veldig alvorlig, ikke sant? Absolutt. Hver kamp føltes som mesterskapet. Jeg husker det episke sykkelrittet vi arrangerte. Ja. Det var intenst. Jeg var fast bestemt på å vinne. Og jeg hadde min hemmelige strategi for å slå deg. Hva var hemmeligheten din? Jeg må vite den nå. Jeg planla å ta en snarvei gjennom parken. Smart. Skulle ønske jeg hadde tenkt på det. Vi var nakke i nakke hele veien. Jeg husker fortsatt målstreken for et kaos. Og da jeg krysset først, var jeg ekstatisk. Du fortjente seieren. Du kjørte som en proff. Men det beste var å feire sammen etterpå. Ja. Vi delte alle snacks og lo av rivaliseringen vår. Det handlet om moroa vi hadde, ikke bare om å vinne. Nettopp. De øyeblikkene brakte oss alle nærmere hverandre. Jeg setter stor pris på den vennlige konkurransen. Jeg også. La oss organisere en spilldag i nabolaget. Kan du tro at det var siste skoledag? Det føles som om vi bare var nervøse for vår første dag i går. Og nå var vi klare til å feire sommeren. Den dagen var fylt med spenning og forventning. Jeg husker at alle signerte hverandres årbøker. Ja. De meldingene var så hjertevarme og morsomme. Jeg har fortsatt min. Den er full av gode minner. Min også. Det var som en skattkiste av vennskap. Vi hadde vår lille avskjedsfest, ikke sant? Ja. Vi hadde cupcakes og leker i klasserommet. Og det beste var iskremsunnabaen. Jeg stablet min høyt med alle tenkelige toppinger. Jeg var så fokusert på å få den perfekte kombinasjonen. Og vi tok alle kule bilder for å minnes dagen. Jeg elsker å se tilbake på de kule bildene. Den fanget gleden og spenningen i den kommende sommeren. Jeg følte en blanding av glede og sorg da jeg sa farvel til alle. Samme her. Men vi visste at eventyr ventet oss. Vi lovet å holde kontakten og ha det gøy i sommer. Og det gjorde vi. Sommereventyrene våre begynte rett etterpå. De minnene er noen av mine favoritter. Jeg setter pris på hvert øyeblikk vi delte på skolen. La oss lov å skape enda flere minner i sommer. Absolutt. Her er vi til en sommer full av eventyr.